trafikenspecialister. Vi anbefaler at alt er fastnet så lenge du sitter i stolen. Vi har behov for oksygen, atmosfærepanelet over deg automatisk, og maskene kommer til syne. Trekk masken ned med kraftig rykk. Plasser den over nese og munn og pust normalt. Juster båndene for å holde masken på plass. Ta først på din egen maske, hjelp deretter andre. Redningsvesten ligger under stolen. Ta vesten over hodet, legg båndet rundt livet. Fest pennen og dra igjen et stykke for å stramme til. Det er først når du forlater flyet at du blåser opp vesten med å dra i stroppen. Og du kan justere luften i redningsvesten ved å benytte munnstykket, og vestens lamper kan være automatisk i kontakt med vann. Nødutgangene bak, over vingene og foran i kabinen er alle markert med exit shield. Lys i midtgangen vil vise deg veien ut. Legg merke til hvor din nærmeste nødutgang befinner seg, og den kan være bak deg. Og du må gjerne bruke elektronisk utstyr så lenge flightmode er aktivert under hele flyvningen. Sats under flyvningen er røykfri, dette inkluderer elektroniske sigaretter og gjelder også på toalettene. Hvis du skal åpne bagasjehyllen under flyvningen, bør du være forsiktig slik at ingenting faller ut. Og med dette så ønsker jeg deg en behagelig flyvning. Some of the safety information included on the safety on board card in your seat pocket. Always keep your seatbelt fastened whenever the seatbelt sign is on. We recommend that you keep your belt fastened during the whole flight when seated. If oxygen is needed, the panel above you will open the masks will appear. The light is under your seat. The emergency exit is the aft or the wings and in the front part of the cabin are all marked with exit signs. Lights in the aisle guide you to an exit. Look for the nearest exit as it may be located behind you. Electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. And smoking and the use of electronic cigarettes is not allowed on SAS flight, including in the lavatories. And if you aim to jump in the overhead compartment during the flight, we ask you to do so carefully to prevent bags from falling out. And we wish you a pleasant flight.